Vi har tatt en prat med de to trenerne I dag, Petter Belsvik og Ronny Deila. Dette hadde de å si før kampstart. Martin Pietro. Skal vi se igjen I bakrommet I Børsjøvær. Kort corner. Sånn. Jonas Vesberg har nesten et... Start, og det godt over 30 grader nede ved gressmatta der. Det koker, så det tipper jeg damper kjapt. Ja, det går nok fort vekk den, den fukten som I banen her også. Petter Lennartsson. Patros kommer på venstrekanten. Tar med seg Pietron som finter den. En, legger ut og Snorre Klokskår som rykvendt. Patros skyter... Robin Palacios skyter like utenfor mål! Robin Palacios! Petter Lennartsson vinner ballen. Ta med seg Patros, som ser Darren Desai inne I 16-meteren. Kommer han til avslutning? Det gjør han ikke, men det gjør Hens! Og det må da være straffe! Det vel den klareste hensen. Oi, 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 der gått så heldig. Ballen. Patros runder av en mann. Har alternativet for en mål! Og går like utenfor. Ute på høyrekanten. Vipper ballen inn til Snorre. Som med et herspark her. Oi, her kommer vi. Marcin Pietron nå søker seg inn mot midten av 16-meteren, skyter, og det oi, oi, oi. Det et nydelig skudd av Marcin Pietron fra 25 meter. Albert Kroisio nå. Kom igjen! Legger inn, der andre seg! Linjedommer hever flagget. I midten her, som Rødda Runa I første omgang. Lose beholder ballen, får vi et skudd fra 17-18 meter. Det gjør vi ikke. Han vrenger over til venstre kant. Vi har ikke noen navn på disse spillerne. Geir, har du kjennskap til det? Ja, det Nana som har ballen her nå I hvert fall og skyter. Det kan fortsette med, for det var langt til siste. Det veldig, veldig mange gode strømskottespillere ute her I dag. Oi. Ja, regjerer I mål. Da det meningen at Gunnarsen skal stå I mål, og så får vi se om vi må hente inn en til. Det må vi ta en avgjørelse på litt senere. De har jo forsterket mannskapet fra seieren mot Birkebeineren, så det... Det mye som tyder på at det kommer til å bli mål her. Godse nå med en farlig mulighet. Slår ut til 16 meter. Prøver å skyte. Fyrer av I sin egen spiller. Får en ny mulighet. Skyter fra 16 meter. Godse fikk innkast. Stadion 0-0. Spilt I snart 29 minutter. Nå kommer fram. Det Marcin Pietron. Det var Lendarsson som kom som et... Fyrverkeri på venstrekanten og la inn til, foran mål til Pietron, som ikke fikk nok snert I skuddet. Men det gikk ikke over, da. Petter og Andy styrer vårt skip mot en ny seier. All motstand vi totalt banker og bort feier. Oi, I tverleggeren. Et fantomskudd fra Godse. Nå nummeret borte igjen her, men vinner av Sagos tilbake. Tar med seg Albert, som legger inn til Håkestad foran mål. Han på hjørnet av 16-meteren. Legger inn! Åh, dæven steiker. Da var det ingen som kunne ta imot den. Noen dager det, så det, da, jo, da spøker vi I tilfelle kanskje mot på mandag. Kommer Godse inne I 16-meteren, og heldigvis har vi... Kenneth som rydder unna. Skal ha en kvarters pause, og da... Oi, rakkeren der! I kattassen for et skudd. Ja. Da har vi spilt I snaue 40 minutter, og Strømsgodset tar ledelsen. Har ikke sett draktnummeret. To mann inne I boks. Legger inn. Og der. Og Robin har en skudd på. Palacios. Ja. Litt uheldig med spretten der dessverre. Så støtter oss Mikael som sender videre til Palacios. Tilbake igjen til Mikael. Bruker Patros. Legger inn foran mål. Her vi mange mann. Åh! Der var! Oi! Der ballen var inne! Nå må du dømme bordet, dommer! Nå vi veldig, veldig nære utligning. Nå kommer Snorre Klokskår. Han alene igjennom. Og skyter dessverre til side for mål. Ja, Albert. Vi får et innkast midt på Godsets banehalvdel, og det var ikke mye vits I, for nå det pause. Ja, kampen ikke tatt på noen som helst måte. Nå kommer Godse farlig frem på. Sagos går på en... Og keeper detter! Men heldigvis så det... Som ble lagt igjen her. Nå kommer Godse farlig gjennom. Håkestad inne I boksen. Den skal vi ha kontroll på. Og det har vi. Avis.
Reinheim. Jeg tar regi der. Jeg tar regi nå. Pietrol skyter fra 16-17 meter, men dessverre både over og til side for meg. Neste kamp, det mandag. Vi står beinhøyt og vinner ballen. Snorre kommer og skjærer. Det skudd like til side for mål. Vi skal opp og score to. Nå kommer corneren, og det et godt forsøk. Man i Drammen, og vi takker alle sammen, takket være Olsen og Berg på nettet. Og så Albert igjennom, og skytter! Det så nære at Dardan Dreshai har en fot på den ballen. Ja, vi kan være enige i det, og nå må vi ro det ned. Nei! Åh, Kenneth Stenhild vår siste skanse. Assistentdommerne. Godt snå på hjørnet av 16 meter. Får skutt, men den går 4 meter til side for mål. Som kan fort finne på å score mål. Patros ned. Ta med seg Tobias Hjem som vipper inn foran. Og Snorre Krosskog får ballen dessverre 1 meter til side for seg selv. Albert K. Klemmer til! Keeper redder! Patros Hersmark! Og Tobias Hjem skårer fra utligningen! Det står 1-1 i Drammen! Han bare 15 sekunder ut på banen! Det 12 minutter igjen! Tobias setter ballen i mål! Halleluja! Det mulig? Det magi på det gamle gresset! Det en fantastisk! Og frambeina slitne nå. Det bare snakk om minutt igjen av kampen. Så kommer det et kjempeskudd som Kenneth Stenhild får slått ut. Vi har... Nå må vi jobbe på. Kom igjen nå, Snorre. Håkestad. Ikke la han avslutte derfra, da. Ja, full kontroll. Ja. Tilhengere. Resten fram supporter som synger. Ballen slått inn i feltet. Der Jonas Westmark. Får dessverre ikke den på pannebrasken mot målet. Nettet til Godse. Kampen den over, og vi tar med oss et fortjent poeng hjem til Larvik.